Hei, Mikkel Lohmann her igjen. Jeg har et nytt vitnesbyrd jeg ønsker å dele med deg om hva Jesus har gjort, hva han gjør. Det står det at han er den samme i dag og i går og til evig tid, sier Bibelen. Og det må jo bety at han gjør det samme i dag som han gjorde for 2000 år siden. Han gjør mirakler. Han gjør godt. Han helbreder syke, setter fanger i frihet. Utruster mennesker. Og jeg opplevde at jeg var et sted, faktisk på et bønnemøte, lite bønnemøte, tidlig på morgenen. Så får vi beskjed om, får vi et bønneemne, blir bedt om å be for en kvinne, en dame, som de sier at doktorene, legene sier alle sammen at dette her, det er ikke noe mer vi kan gjøre for henne. Og sier det at hun kommer til å dø, hun lå i koma. Hun sier at det er ingen kur for den sykdommen, det finnes ingen løsning, det finnes inget håp. Alle hadde gitt henne opp. Og de sier det at hun kommer aldri til å våkne opp fra koma, hun kommer antagelig til å dø i løpet av natten. Og alle de familien blir bedt om å ta avskjed, gråt, være lei seg. Og noen bringer oss dette bønneemnet. Og så på bønnemøtet der så begynner noen å si at ja, det kanskje er hennes tid til å dra hjem til Herren, eller ja, kanskje hun er ferdig på jorden. Og i det de snakker om det, så får jeg to syn. Gud taler ofte gjennom visjoner, drømmer, på mange måter, engleåpenbarelser og så videre. Jeg får to syn som sier det at, som jeg tolker slik at Gud har mer godt til gode for denne kvinnen her på jorden. Det er slett ikke hennes tid for å dra, det er noe tull. Så jeg sier, la oss be. Men ingen av de andre som vil være med å be, for de sier at nei, det er kanskje hennes tid for å, kanskje det er Guds vilje, og mye rart. Så ingen som vi får ikke bedt for henne, så etter bønnemøtet så kommer de bort til meg og sier at jeg hørte jo det du sa, kan ikke vi to be for henne? Og vi dro ikke til sykehuset, vi ba derifra. Vi la ikke hendene på henne, men vi bare ba i Jesu navn, en enig bønn om at hun skulle bli frisk. Amen. Og så fikk vi høre at det var 3 dager etterpå, så var denne kvinnen frisk, helbredet, våknet fra koma, og til og med ikke bare frisk, men var utskrevet fra sykehuset, ble sendt hjem, og legene hadde ingen forklaring på dette her. De sa at det er ikke mulig, det er umulig, dette sant, kan ikke skje. Hun var jo helbredelig syk, hun hadde en helbredelig tilstand, det skulle ikke kunne gå, men hun var så frisk, erklært frisk av legene, sendt hjem. Og vet du hva? Wow! Jesus gjør mirakler, også i 2017. Han gjør mirakler på 2000-tallet, som for 2000 år siden, fordi at du vet, han er levende. Han døde for våre synder, men så står han opp igjen etterpå, og han gjør det samme i dag som for 2000 år siden. Han er miraklenes Gud. Han elsker deg. Det står, hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Så påkaller gjerne han i bønn sammen med meg nå og sier, Herre Jesus, jeg er en synder, jeg trenger din nåde, din tilgivelse. Jeg inviterer deg inn i livet mitt, jeg åpner døren til mitt hjerte for deg. Frels meg, Herre, tilgi meg. Tar imot deg som Herre og frelser. Og Gud kan bruke deg også, vet du, til å be for syke og helbrede syke. Han ønsker ved sin ånd å gjøre det gjennom deg. Han ønsker å døpe deg med din hellige ånd og ild og kraft, sånn at du kan gjøre de samme gjerninger som han gjorde her på jorden. Han vil gjøre det gjennom deg ved sin ånd. Han vil også fylle deg med sin ånd, og la sin ånd bo i deg. Så jeg håper du blir inspirert. Og Gud har også et mirakel for deg. Så jeg gjerne be for deg akkurat nå, du som sitter og ser på deg. Jeg befaler Jesu navn all sykdom, all plage, og forlate deg nå, Jesu navn. Ta imot helbredelse ved hans sår, blir din egen dom. Så jeg sier, far, jeg ber at du gjør alle syke friske her nå, i Jesu navn. Amen. Ta imot ditt mirakel. Bli helbredet i Jesu navn. Hvis du blir inspirert og ønsker kontakt med oss, gå gjerne inn på vår nettside graceonly.net. Kan du finne mer informasjon der. Og vår mailadresse. Håper vi hører fra deg. Gud velsigne deg. Husk at Gud synes du er fantastisk. Han elsker deg. Og han har en god plan for deg. Vi prates.